Inn på heiene, der kjønn ligger ved kjønn og haug ved haug, der er skodda en farlig fiende. Det hender at folk gjeng vill der inne, vert gangene der en dag eller en natt, to netter. Det er hent at det aldri kom at ende, og zoome også våre underlegge når de kom. Boka vart godt mottaken. Flere etablerte forfattere så et talent. Mellom annet Sigrid Undset, som skrev til han og sa at «Boken lover meget, derefter mitt skjønn en sinnets rikdom i den, en særegen tone av ung og følsom lyrikk». Skriveiveren vart forsterket av den vellykka debuten, og de tre følgende åra skrev Tarjei Vesaas to skådespill og tre romaner. Først kom Sendemann Husgull i 1924. Ei bok som fikk mange lovord. Dessuten hadde han nå skrivet to bøker og vart medlem av Forfatterforeninga. Og da kunne han søke om reisestipend, noe han gjorde, og fikk sitt første av flere i 1925. Når jeg begynner å få stipendier, så var det så mye ned på kontinentet. Var en 9 år omtrent, fra 25 til 34 var jeg mer der i utlandet enn jeg var i Norge. Og det er først og fremst byer han fær til, den unge dikteren fra det indre av Telemark. Sannsynligvis fordi han tror han kan finne noe annet. Noe som bedre kan tilfredsstille hans kunnskapstørst og søkende sjel. Han ser, hører og lukter på det som er å få med seg av Europas kulturhistorie og den klassiske kunsten. Og i den moderne kunsten er han kan hende på leit etter uttrykk som er i slekt med det som enda bare er aninger hos han selv. Ellers sitter han og skriver litteratur, trivs i byen, lengter av og til heim, og brevveksler med mor si. I München skrev Vesaas vinteren 1926 romanen Grindekveld. Da hadde han allereie gjeve ut romanen Grindegard. I Grindegard er det en fantastisk skildring av ei jente som går seg bort og blir liggende på en sånn fjellhylle. Og så er det en fugl som fyker over henne og svever og leter. Lar andre folk finne tilbake til henne slik at hun blir berget. Men det er jo et motiv som da vi kjenner igjen fra i slottet. Slik at både i motiv og i billedsekvenser så er det foregriping tidlig av de sene mesterverkene. På disse europareisene sine ser Vesaas mye teater. Først og fremst i den byen han gjorde litt til sin, nemlig München. Denne kunst- og ølbyen ved fotenden av Alpene. Der var han flere ganger. Mellom annet en lang periode på over 1 år. Han var på tallause teaterframsyninger i ulike teater, men mest på Schauspielhaus. Her så han til dømes flere Ibsen-stykker og en god del modernistisk teater. På dette rommet, som han legde hos fru Schweinmeier i Lindwurmstrasse 16, satt han mye og skrev. Vinteren 1928 gjorde han ferdig romanen «De svarte hestene her». Den var også den første av Vesaas sine romaner som ble filmatisert. Er mor hjemme? Inne.